Pedagogiske prinsipp. Det del 2. Målet å kunne anvende grunnleggende pedagogiske prinsipp. Altså pedagog, jeg en pedagog. Pedagoger de ønsker å bidra til ønsket utvikling. Så dere som trenere pedagoger, lærere pedagoger, folk i markedslivet pedagoger. Så pedagogene de kan bruke ulike prinsipper da, for å få utvikling hos sine elever og sine utøvere og sine ansatte. Utøverne kan klare noe selv. De kan klare noe ved å se på andre. De kan klare noe mer ved at dere legger til rette og hjelper dem. Og hva slags type trening dere legger til rette for. Så da skal jeg gå gjennom den første, det lek. Spesielt for barn så leken øvelsesleken, da, som den heter, veldig viktig. Det vil si at barna rett og slett bare, hvis dere legger til rette, bare ha med enhjulssykkel, gå på, ta med line, masse baller, badmintonutstyr, skateboard og så videre. Dere blander dere ikke noe inn i det, dere bare har til rette lagt masse utstyr eller tar de med til et sted der det masse aktivitetsmuligheter. Og så øver barna seg hele tiden på å mestre nye øvelser. Eller nye ferdigheter. Og da utvikler barna seg rett og slett uten hjelp fra dere. Deres oppgave da rett og slett bare at dere tar med utstyret. Tar dem med til skogen eller tar dem med til stupehallen. Så det ett prinsipp. Og spesielt barna, som sagt, veldig viktig å bruke mye lek hos barna. Men også på voksennivå. Imitasjon. Det et annet prinsipp. Man kan også lære veldig mye bare å se på andre. Det dere kan gjøre da, at dere kan gjøre barna oppmerksom på hva det andre barnet gjør som klarer det. Ser dere hvordan Per bøyer nakken i det han ruller, ikke sant? At dere, ser dere hvordan Eivind strekker ut på hoppkanten for å få god sats. Så kan dere på en måte gjøre oppmerksom på hva de barna gjør. Og det kan barna også bare ved at de leker eller står på ski sammen med da eldre barn i klubben for eksempel, så vil imitasjon skje. Viktig. Og så er det da støttestillasprinsippet. Det var han Lev Vygotsky, han russeren. En av de tidlige pedagogene som har vært veldig innflytelsesrik. Han snakket om det støttestillasprinsippet. Det vil si at barna klarer noe selv. Og så klarer de å komme opp i en ny utviklingszone hvis de får hjelp fra noen som kan mer. Og det er jo dere, trenerne. Dere kan jo mer enn barna. Så hvis dere da kan legge til rette ved da enten at dere studerer ved å se, ikke sant, dette er Ultimate Skin, det er en bok om teknikk, eller se på video, ikke sant, se på hvordan de beste gjør det. At dere på en måte lager en kul løype, at dere setter opp. Dere kan legge til rette rett og slett for at barna skal klare litt mer enn de hadde klart helt alene. Så det er også et viktig prinsipp. Og så er det da, jeg tatt med ett prinsipp til, og det er variasjon. Det som skjer når dere har variasjon i treningen, er at det hele tiden skapes nye nervebaner i hjernen. Så nyere funn i kognitiv vitenskap har vist det. Nå er ikke jeg ekspert på dette, men jeg har bare lest om det. Så hvis det er noen som er veldig gode på det, så ikke ta meg på det. Men det som er hovedideen er at hvis du lærer flere type bevegelser, så får du enda flere å sette sammen til og for å kunne lære enda mer. Så hvis du, jo mer variasjon du har, jo bedre forutsetninger skaper du for fremtidig læring. Så det å skape variasjon i treningen, det er også på en måte en måte å legge til rette for utvikling hos utøverne. Både her og nå og fremtidig. Så det er jo, den diskusjonen er jo ganske fremtredende i Ski-Norge i forhold til det med tidlig spesialisering, eller det med mye variasjon og allsidig trening. Så Skiforbundet er jo veldig for det å ha en bred allsidig skitrening når barna er små. Greit, det var de pedagogiske prinsippene. Jeg synes de er ganske klare, og de kjenner dere igjen i, vil jeg tro. Så det er bare viktig å vite om de og bruke alle sammen. Bruke lek, bruke imitasjon, og at dere hjelper til.